Sent om kvelden den 13. juli kom Thor Heyerdahls papyrusbåt Ra 2 inn til Bridgetown på Barbados. Turen fra Safi i Marokko hadde da vart i 57 dager. Den 28. september kom Ra 2 til Oslo, der den ble fraktet til en hangar på Fornebu. Der skal den være til planene om det nye museet på Bygdøy er realisert. 25. oktober ble Thor Heyerdahl kommandør med stjerne av St. Olavs orden for sin innsats med Ra-ferdene.